Hei, Turi, ta så fjerne pingvinen, jeg er drittlei. Rævhjul, ostepopp. Jeg spiste fitter til dama di sånn her. Og det var jævlig digg. Hold kjeften din, din svarte. Åh, hvite faen. Det du ikke vet, er at jeg... Det du ikke vet er at jeg voldtok pingvinene i går. Jaså, fått pingvin-aids da? Svart og hvite faen, nei. Sier du det, ja? Fordi jeg pulte kusina mi, og hun har AIDS. Åh, faen! Så da har vi begge AIDS. Ja vel, ja. Så det du prøver å si til meg er at du har AIDS, og jeg har AIDS. Så da må du sendes av gårde på denne raketten, og fly langt av gårde til planet AIDS. Planet AIDS, ja. Fuck deg. Fuck bjørnen din. Fuck den rare andre dyret ditt. Åh! Har jeg skrudd på knullelyset ditt nå? Nei, ikke skru det av, ikke skru det av. Fordi kusina mi står der. Det er hun som har AIDS. Det er hun som skal bli pult. Fy faen.